parkeringsplass i Sandefjord i går kveld. En bil sledde rundt. To biler oppstilt i Heggedal i Larvik, også i går kveld. De kappkjører foran mange skuelystne. Dette er et såkalt street meet, ifølge politiet. Det er altså bilinteresserte ungdommer som møtes for å villmannskjøre med bil. De møttes utenfor Larvik ca. kl. 21 på kvelden, og de var en ansamling på mellom 150 og 200 biler. Og så ble det villmannskjøring på E18, hvor høyeste hastighet var 183 km i timen i 110-sonen, men vi tok også mange i rundt 170 km i timen. 14 personer mistet førerkortet i Vestfold i går, fire andre i Trøndelag og Nordland. Det er ikke første gang. I juni viste Dagsrevyen bilder fra bl.a. Bergen, hvor tre menn snur og kjører i motsatt retning. UP-sjefen har tidligere bedt om strengere regelverk, som i Danmark, slik at politiet kan konfiskere bilen til de som kjører dobbelt så fort som fartsgrensen. Vi har fått et miljø her hvor vi trenger noen kraftigere virkemidler. Det som er spesielt med det danske regelverket, det er jo at det er mer eller mindre obligatorisk inndragning av bilen ved ekstreme hastigheter, over 200 km i timen, kjøring med over 2 i promille osv. Nå åpner regjeringen for å stramme inn lovverket. Nå er Justisdepartementet og Samferdselsdepartementet i gang med å se på hvordan vi kan spisse lovverket, så jeg håper dette kan komme ganske fort til Stortinget for behandling.